Hallo, velkommen til GTA 4! Nei, vent! Det er 5! Ikke at jeg spiller GTA 4 til kanalen, men... Men ja, dere har sikkert skjønt via titlen at dette er en episode hvor vi skal prøve å... Ja, vent litt. Vi skal prøve å få til et car showcase. Car. Jeg havner på en verden her med... Passer mange folk. Og vi skal... Vi skal skrive melding og prøve å samle til et car showcase. Så jeg tar med min favorittbil. Ok, så la oss sende melding. Hvor skal vi sende melding til først? Eller hvordan, hvor skal vi prøve å få folk? Hvor er det alle folk vet hvor er hen? Flyplassen. Airport. Ikke bitch. Vi skal ikke møtes på en bitch. Nei takk. Og denne bilen skal vi ta med. Den som var i det episke hoppet på vloggen. Sjekk vloggen ut også, da forklarer jeg litt hvordan det blir fremover på Sør-Sotto Norge. Jeg er norsk, så jeg vil si, beklager veldig hvis dere syns at jeg er suget til å skrive for det jeg gjør. Ei, folk kom faktisk! Nice! Hallo! Jeg lurer på om han også er her for å vise frem en bil. Kan virke sånn. Skal du være med? Har du bil? Nei? Jeg liker bilen hans sin, så den er nok så nice. Her har vi da den her bilen her da. Den er mos. Men jeg liker at den har 4 dører. Jeg liker det veldig godt. Nice, nice. Og så liker jeg hornene som jeg ikke kan høre. Forresten. Veldig, veldig vakker. Så har vi denne her da. Den her koster en sånn en god 1000-lapp, vet du. Det er nok så nice at han har med denne også. Ja. Jeg vet ikke om han har finnet den på veien, for det jeg pleier jeg å gjøre. Men den er fin. Så har han denne Redwood. Så har vi da en fyren her med minigun. Han er nok så nice. Jeg liker det. Jeg liker det, jalo. Og så er det jo selvfølgelig denne her nice dumpster, vet du, som er rød. Det liker jeg. Jeg liker veldig godt rims, sånn. Det er sånn chrome rims, hvis jeg ikke mistar. Ja, det er chrome rims, så det er nok så stylig. Og så var det den der fyren der med bazooka, vet du, det er den niceste ever, så... Jeg liker det også, eller? Jeg liker det, eller? Så jeg at det var en Karuma litt her da, ja. Så er det denne da. Den var... Jeg synes det er... Den var sykt sexy, altså. Jeg lurer på om det er sånn at når jeg går inn i så blir jeg en leprechaun. Nei. Nice. Troll-logo. Det var fint. Så dette her fungerte. Bunny rims. Det passer den bilen veldig godt, vet du. Så blått og hvit og... Ja, det var en veldig bra kombinasjon nå, så, og oransje hjul, vet du. Så, og så er det jo bilen min da, som jeg sprengte helst ikke. Jeg hadde for så vidt ikke tenkt å vise den heller, men gratis penger, det er nice det, vet du. Det er nice. Så, virker det som at det er mer her da? Nei. Så har vi jo denne her da, som har en... En pappabil, så veldig nice ut den også. Ja. Jeg vet ikke. Ja, der hørte jeg en eksplosjon, eller jeg så en. Ja, ok, han bommet. Da er det bare også, du vet, repair for deg. Ja, jeg døde. Jeg vil si, jeg likte Karuman best. Den var ufattelig sexy. Hvis ikke min hadde sprengt opp da, så hadde jeg sikkert likt min nok så bra. Men ja. Her har vi da den røde igjen da. Det er sykt nice. Det er litt bedre i lyset. Nei, det var vel ikke chrome rims. Så ja. Nå kan du egentlig bare stikke til helsike. Jep, det er nice. Thank you guys. Thank you.
Ja, jaså, så det viser med fingrene, helt sikkert. Men, han følger etter meg, han har lyst til å være med på YouTube. Jeg liker deg. Bomma. Sånn, ingen merker noen ting. Se nå. Snike, snike, snike. Vent. Jeg har vel en brandbil også, vet du, så jeg likte fargen på henne, så liker jeg crew-logoen på disse her, altså veldig mange. Det er nok så nice design. Så har vi da den fyren her. Han har tatt med bilen sin. Jeg ser veldig fin ut, det. Og jeg vet ikke hva han gjør, men han skyder en plass. Ja. Her er jo i dag en politimann som vil vise den badass bilen sin, og det setter jeg pris på. Jeg lurer på hva som skjer hvis jeg slår den. Nei, den virker veldig... Nei, jeg døde. Da, flytt deg. Der. Jeg er skummel med sniperen, altså. Jeg datt på bakken! Gjerne trykk like hvis dere vil at jeg skal gjøre flere car showcase. Selv om jeg ikke får folk til å stille opp med biler, så har jeg det fortsatt, så... Ja, trykk like. Så jeg tipper sånn 4 likes er bra nå for mine standard til å fortsette med serien, så... Trykk like. Nå. Bare trykk like for at vi som er... Au.